Vi vet at for at barn skal lære noe i den norske skolen, så er det å ha en god lærer det aller, aller viktigste. Her har jeg en illustrasjon av en skoleklasse, og her har jeg en illustrasjon av en god lærer. Dessverre så har vi ikke nok lærere i Norge. Derfor er jeg bekymret når nå statsråd Kristin Halvorsen ønsker å tvinge kommunene til å dele opp klassene og ansatte flere lærere som ikke finnes. Konsekvensen av det vil bli at man må ansette ufaglærte lærere med mindre pedagogisk kompetanse. Jeg frykter at det Kristin Halvorsen ønsker å tvinge kommunene til vil gjøre at noen elever lærer mye mer, mens andre elever på grunn av ufaglærte lærere kommer til å lære mindre. Er dette den situasjonen Kristin Halvorsen ønsker seg? Jeg gjør ikke det.